Du vet hvem jeg er, en fotballspiller ifra Ålesund. Jeg er ikke stum for jeg har reier opp kjeft av munn. I grunn, en liten stund skal jeg nå rappe litt om livet mitt som ikke er noe dritt. For fotball er hipp, og jeg er kul, som spiller nummer 6 på Liverpool. Du bør nå høre hva jeg har å si, mens jeg kjører rundt i mine røde Ferrari. Forbi både sykkelen din og politi, og rekorden min i triksing den er 99. For 9 pluss 9 er 99, det blir vel rart. Matte er ikke alltid like lært. Vi synger Jon Arne, Jon Arne, Riise kjenner de fleste. Vi synger Jon Arne, Jon Arne, Riise er den aller beste. For når jeg skårer mål, så heier alle, og når det bomber er fortsatt kul. Ja, den aller beste er Jon Arne, og jeg spiller på Liverpool. Når han står i mål, så heier alle, og når han bommer er han fortsatt kul. Ja! Den aller beste er Jon Arne, og han spiller på Liverpool. Om dagen er jeg i en kjempesig, med to ganger i finalen i Champions League. For på banen er jeg i mitt rette ass, og på telefon så får jeg mange sms. Det er ikke stress, for alle liker Riise. Når jeg skriver autografer er det lett at jeg fniser. Har jeg ei krise? Nei, samme det. Bli heller med på refrenget på 1, 2, 3. Vi synger Jon Arne, Jon Arne, Riise kjenner de fleste. Vi synger Jon Arne, Jon Arne, Riise er den aller beste. For når jeg skårer på, så heier alle, og når det bommer er fortsatt kul. Ja, den aller beste er Jon Arne, og jeg spiller på Liverpool. Rappen min slikker bra som Ravi Klegg, men kanskje trenger jeg et raut fett Ravi Skjegg? Ja! Nå kan dette bli en hit så superstor at min lillebror på LSK vil se hvem som rapper nå. Ja! Dette er noe jeg ikke finner opp. Jeg får en oppstopper opp, eller kanskje lørdagsgodt. En kjempeskål med seige menn, sjokolade, chips, drops og kremt opp! For mamma sier stopp, for hun kan bli veldig sur, som en galen trubadur. Så jeg bør nok være lur, for i dag er det min tur. Riise, Riise!